Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin, og I dag så blir det første episoden som jeg da ikke legger ut på en fredag. Oh my god, det var et onsdag I dag, og for dem som ikke har fått med seg den kanaloppdateringen, så kommer det ut solen 2 dager I uka. Og ja, det hørte riktig, 2 dager I uka. Så det blir veldig masse å gjøre, så det jeg har veldig lyst til at dere skal gjøre å kommentere I kommentarfeltet hva jeg da skal gjøre I diverse episoder som kommer fremover. For det kan bli, det blir veldig mange episoder fremover nå, og det kan bli at det blir veldig masse å gjøre, eller lite å gjøre. Men uansett, I dagens episode så tenkte jeg at vi skulle da I alle fall begynne på huset vårt, siden at nå har vi I alle fall en del materialer til å begynne å sette opp den her foundation, eller hva den heter, altså... Vi kan sette opp, hva skal jeg si, vi kan sette opp litt av huset, litt av rammer til huset, blir mer å si. Så jeg fikk også beskjed fra han Truls at jeg vet ikke om jeg helt fikk lov til å lage huset mitt der, men uansett, det var liksom midt I byen, så sa at kan ikke jeg ta det litt lenger rundt, så vi har liksom plass til alt sammen I en liten rund sirkel. Så jo, det går strålende, så vi må begynne å ta vekk en del dørt her, som vi da skal huset vårt på. Vi skal ikke akkurat lage huset vårt akkurat her. Jeg tenkte litt mer på kanskje vi skulle lage huset I alle fall bak oss her nå. Jeg kan vise dere veldig snart. Skal vi se her nå. Hei, for eksempel. Her sånn. Vi skal lage huset her, så da må vi fjerne en del trær, og så må vi fjerne en del dørt, eller litt jord. Så det kan ta oss en del tid, spørs litt annet, det kan ta oss en veldig lang tid også. Jeg I hvert fall veldig spent, jeg gleder meg veldig masse til at jeg I alle fall begynner å sette opp huset og få vist mine da byggeskills inn på solen. Så nå får vi glede dere på hvordan huset kommer til å se ut. Jeg har et strålende, fet design som kommer til å passe inn veldig fint I byen her, I alle fall med stilen som enkelte av innbyggerne I zonen har. Alright, så da har jeg fjernet masseparten av jorda. Jeg har puttet litt inn jord I enkelte hull som var her. Jeg har begynt å hogge ned litt andre trær. Det veldig mange trær her som jeg plantet I siste episode, som vi også da må fjerne, siden at jeg vil ikke at huset vårt skal da være bortgjemmet bak alle trærne her også. Og her ser jeg at det et stort trær, så det, eller kanskje det ikke så veldig stort. For å håpe ikke det, for da tar det så lang tid for meg å hogge ned. Det som her for eksempel, det håper jeg virkelig ikke at det er stort trær, altså. Kan ikke bare være snill og bare få hogge ned hele træet. Så vi skal I alle fall begynne å lage en seng. Skal bare plukke opp alle settpillene her nå, og så må jeg komme tilbake. Jeg kan faktisk tette den dammen her også, nå som første gang og har så mye dørt. Så jeg synes ikke det så veldig fint å bare plutselig ha en damm her. Skal faktisk også reparere noen creeper-hull, som da noen creeper har ekspert I, så... Så da vi får litt annet bedre miljø og litt finere her på zonen. Så det ser jeg frem til. Jeg tror I alle fall at Mitch Captain har noen litt uliggende hjem til seg, så jeg tror I alle fall skal gå ut og sjekke det. For eksempel her da, det var nettopp det jeg sa. Så jeg har fått her 3 hjem her, det håper jeg virkelig gjorde litt. Det tror jeg I alle fall gjorde litt. Så ser jeg altså her at Truls har satt opp en megastor farm. Ser du som? Jeg tror I alle fall det Truls. Se her at Truls, wow. Det imponerende Truls, det imponerende. Jeg synes du virkelig dyktig til å bygge, det synes jeg. Dette virkelig imponerende, Truls, altså. Dette noe imponert til meg. Den moderne stilen her. Nei, det var stille, Truls, det var stille. Se der da. Kjempekult. Jeg tror kanskje dette greit. Jeg skal bruke en sekk på spruce wood, I alle fall. Vi starter av her. Jeg skal prøve I alle fall å sentrere hele bygningen min ganske fint, så at den står ganske fint og tett og bra inni denne skogen her nå. Sånn det blir da. Jeg bygger nå I tett med skog, og det kan se ganske fett ut. Spørs hvilken fargekombinasjon jeg bruker på huset. Men jeg tror I alle fall, og har en sterk forhåpning på at dette kan bli ganske suksess. Så vi skal ta ned, eller jeg skal hugge ned trærne her nå. Vi kjører YOLO og setter ned en TV. Vi gjør det. Vi setter ned en YOLO. Skal kjøre nå. Hvis jeg nå markerer. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Vent da. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 1, 2, 3, 4. Der. Og så 1, 2, 3, 4, 5. Der. Og der. Og der. Så hvordan blir det her kjennes da? Hvis jeg nå går og får et lite fugleperspektiv over området mitt. Hvordan blir det sendet ut? Veldig fint, veldig fint. Herlig. Herlig, herlig, herlig. Det akkurat sånn her jeg vil ha det også. Så det jeg super stolt av. Det kult. Det stilig. Det stilig. Så i alle fall kan vi begynne på den her. 2, 3, 4, 5, 6. Og så må vi opp 1, 2, 3. Så opp 1, 2, 3. Og så 2 ut. Får vi dem ut sånn som det her. Like this. Og så kommer vi videre her, vet du. Ok, men så her, vet du. Det her kommer til å bli bra, folkens. Så tror du da. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Vent da, tok jeg 3 nå? Nei, søren. Jeg tok 2. Ok, da lager vi oss i hvert fall midten her. Da blir det litt enklere. 3, 1, 2, 3. Sånn. Da har vi i hvert fall kommet oss videre her. Så det bra, det bra, det veldig bra, det veldig bra. Og da gjelder det egentlig å lage det samme flamen som her på den siden der. Og så fortsette over hit. Oh. 3, 4, 5. Oi, sånn, shit. Der. Sånn. Herlig. Hvis jeg bare fikk komme meg bortover her nå. Uten problem. Gikk som glans. Der. Ok. Begynner å ta form, skjønner dere. Begynner å ta form, det ser dere. Det bra. Og da vil jeg ha den samme framen her som vi gjorde på den andre siden. 2, 3, 4, 5, 6. Ok. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, og 2, og 3, og 4. Og så 1, 2, 3. Sånn. Da har vi i hvert fall kommet oss videre bortover her nå. Knuser blokken her, så knuser blokken her og den her. Perfekt. 3, 4, 5. Tre. Ok, så da har vi i hvert fall begynt å, innrede huset vårt med å da først lage vårt framme på huset. Altså det blir framme da, framme. Så det er jo superflott. Så da må jeg tildekke alt sammen med sprucewood. Helt utrolig nok. Jeg tror faktisk ikke den her skal bli så stor, så den her tror jeg har satt alt for langt opp. Det gjorde jeg garantert. Jeg ser det bare på det nå, at jeg gjorde det. Jeg tok en alt for langt opp, at den egentlig skulle. Den skal jeg egentlig tildekke. Skal vi se om den, den skal egentlig 1 2 Og så skal den over hit. Så det her liksom, den høyden jeg egentlig skulle ha på flimen der. Så det må vi fikse på. Men det skal gjøre i alle fall off cam. Litt feil må man bygge litt igjen når man når man bygger hus. Så alt sammen kan ikke være perfekt helt der, vet du. Det kan ikke være. Alright, så da har jeg i hvert fall kommet til det tidspunktet hvor jeg har da suttet inn diverse ting. Jeg har suttet inn alle sprucewoodene i hvert fall, det vi skulle ha. Og det som gjenstår nå egentlig, det er da å legge på detaljer. Vi mangler da et tak, vi mangler glass i huset våre, vi mangler litt liv og sånn. Som vi snart selvfølgelig vil få. Trust me, we will. Vi vil. Vi skal bare få det her sånn. Akkurat ødelegg da, det er perfekt. Og jeg fjerner meg over rammen her sånn. De skal da bli utplassert med noen andre ting. Noen andre spennende saker. Og så skal jeg bli dør her. Og så skal det være andre etasje og andre etasje. Og her blir det da en vegg. Med noen detaljer på. Og så selvfølgelig så blir det fortsatt av litt glass og sånn. Bortover her.
Så det vi skal gjøre da, det er synd at jeg ikke har noe å bruke detaljene mine på. Jeg skal komme opp i et litt fugleperspektiv her og se over huset mitt, og det ser ganske fett ut. Jeg må sette opp noen trær og sånn her, så det blir litt sånn in disguise, skulle du si. In disguise. Disguise, er vel det? Ja, vel det. Så jeg setter opp et tre her, et tre der, der og der. Det kan i alle fall se bra ut. Har ganske forhåpninger på at du skal gjøre det. Men det vi skal gjøre nå, jeg skal fikse hullet her, og skal faktisk gjøre slengen nå som vi er her. Det vi skal gjøre nå, det at vi da skal finne Dark Uekwood. Det er det vi da trenger, og det er det vi skal finne av ressursene. Av ressurser, faktisk. Så det vi nå skal gjøre, det er at jeg skal reparere det hullet som er borte her, for jeg synes det er så veldig fint når det bare plutselig er sånn tilfellig hull som ligger bak igjen. Det synes jeg er stygt å se på. Får meg bare litt av den finere her. Sånn, og så tildekker jeg det her. Sånn, det her for eksempel som Thor også, og Valle laget av, det var ikke fint. Det var ikke fint å putte koblet som der. For å håpe i alle fall det blir noe fett eller noe sånt, i alle fall. Så det blir i alle fall stille. Så, da skal jeg putte tilbake tingene her, sånn som det her. Og så skal jeg komme inn her, så skal jeg spise mat, og så skal jeg legge meg i senga. Så kommer jeg til å finne Dark Uekwood om type 5 minutter, egentlig. Forhåpentligvis. Men vi skal i alle fall rett over her, for da finner vi i alle fall Uekwood. Så det er noe dere selvfølgelig ikke trenger å se på, så jeg må si tusen hjertelig takk for å se på episoden her av Zoon. Jeg gleder meg virkelig til jeg har fått komme skikkelig i gang og komme på like linje med alle andre, for kanskje vi skal få et lite mål om å prøve å få i sesongen her mer ressurser og mer ting enn Mitch Captain, siden han var jo liksom kongen på det her i forrige sesong. Så i alle fall, jeg er veldig spent. Her ser jeg faktisk noen hester også. Oi, her var det noen stille greier. Kanskje vi skal lage noe inn her? Ideer. Alright, så jeg må si tusen hjertelig takk for å se på videoen nok en gang. Jeg håper virkelig at du liker Zoon, for det gjør jeg liker en veldig masse. Det er en av mine favorittserier, eller en av favorittserien jeg liker best å lage på YouTube. Så det er strålende, så jeg må si tusen hjertelig takk for å se på videoen her. Du får klikke en tommel opp, du får kommentere, du får abonner, så får du ha en superfin dag videre. Bitt an når du vinner. Ha det bra.